Hei, i denne videoen skal jeg vise deg hvordan du kan lage din egen lydbok ut fra en PDF eller en bok. Det du trenger dette programmet som heter OnlyPage, eller et annet OCR-program. OCR står for Optical Character Recognition, og gjør at man kan redigere fra et bilde over til redigerbar tekst, som igjen kan lages til en lydbok via en talesyntese. Og talesyntesen jeg skal bruke i mitt eksempel, det er Voxit Speak App, som er et kjempebra verktøy som også kan lage en MP3-fil. Det første jeg har gjort, det er at jeg har nå tatt en bok som jeg har skannet, tatt og kopiert først over til sider, og så har jeg kjørt via arkmateren i kopimaskinen på skolen, eller via en skanner og gjort om det til en PDF. Nå skal jeg ikke vise det akkurat nå, for hvis du ser her så har jeg laget en film tidligere som jeg viser hvordan du lager en PDF. Nå skal jeg vise hvordan man tar den PDF-en og åpner den i OnlyPage og først lager redigerbar tekst av dette innholdet. Da starter jeg OnlyPage. OnlyPage er en relativt dyr programvare, så den koster noen kroner. Men det jeg skal gjøre nå, det er at jeg skal gå inn i programmet, komme raskt i gang, håper jeg. Går inn her og velger Load File. Så går jeg opp og finner den fila jeg ønsker å bruke, og trykker OK. Dette er da en PDF. Nå ser dere på skjermen at nå lastes denne PDF-en inn side for side inn i OmniPage-programvaren. Der er den lastet inn. Da trykker jeg på Automatic. Det vil si at nå skjer selve prosessen der man går fra bildet i PDF-en over til den redigerbare teksten. Denne prosessen tar litt lang tid. Hvis du ser på toppen her nå, så ser du at det går en prosentindikator som viser hvor lang tid det tar før hele systemet er fullført. Det som skjer nå er at jeg kan gå gjennom en veiviser punkt for punkt og redigere. Det tar veldig lang tid. Jeg pleier ikke å orke å gjøre det. Så jeg tåler heller å få de få feilene som kommer opp, og trykker derfor nå på X. Men du kan gå gjennom og add, ignorer, change, skrive det helt perfekt hvis du ønsker det. Jeg gjør det ikke. Prosessen tar som sagt litt tid. Hvis dere ser her borte, så er det bildet av et ark med briller på. Det viser hvor langt han har kommet i prosessen med å OCR-e den enkelte siden i PDF-en. Dette her tar litt tid, og den hopper litt rundt. Denne programvaren, OnlyPage, den får du tilgang til på Helpdesk på Høgskolen Østfold, eller så må du skaffe deg den på annet vis hvis du ikke tilhører Høgskolen Østfold. Nå går denne nedover, og når den er ferdig med å gjenkjenne, da skal jeg lagre dette her til et nytt filformat. Det finnes mange filformater vi kan gjøre om til. Jeg foretrekker å lagre som Word 2000-format, altså DOC, DOC-format. Jeg har litt erfaring på at det fungerer litt bedre enn det DOCX, altså det nye filformatet til Word, fungerer. Mens dette skjer, så kan jeg gjøre klar neste program. Og neste program, det er Voxit. Så nå åpner jeg Voxit Speak App. Her er jeg nødt til å ha tilgang til forskjellige stemmer i forhold til hvilket språk man skal lage denne lydfilen som. Jeg har tilgang til litt engelsk, norsk og svensk. Jeg velger Kari-stemmen til norsk, som jeg synes er ålreit. Som student på Høgskolen i Østfold så får du tilgang på dette programmet på Helpdesk. Så tilbake til programmet mitt, som nå for øyeblikkelig er ferdig med å kjenne igjen all teksten min. Der ser jeg at alt er ferdig. Da går jeg her og trykker på Save to File. Velger å gi den et filnavn. June 9-13 kaller jeg denne filen. Og så trykker jeg
OK. Nå lagrer jeg den her som en Word-fil. Nå ser vi, her er det en progresjonsbar, og nå står det saved, og nå er jeg sånn sett ferdig med denne fila i OnlyPage. Da går jeg til det stedet, den filplasseringen som jeg har lagret fila, og da finner jeg tilbake til den. Her er fila som Word-dokument. Jeg åpner den. Som du nå vil se, så ser det kanskje tidvis, jeg må trykke på aktiver redigering, nå ser dette her tidvis kanskje litt forskjellig kvalitet ut. Som dere ser, så har jeg fått med det svarte i skanninga. Noe av det svarte ligger over teksten noen steder. Det bryr jeg meg ikke noe om. Hvis du skal lese den i Word, men legg merke til her nå, her er det sånn at nå er ting redigerbart. Men jeg tar og gjør kort prosess med dette her. Jeg tar Ctrl A, Ctrl C, så har jeg kopiert teksten. Og i det jeg trykket Ctrl C, så ble teksten limt inn her i Voxit Speak App. Og nå, den første teksten her, det var fra forrige kapittel, så den tar jeg bort. Og kan da gå inn, jeg trykker på stopp her nå, så går jeg på toppen, velger teksten, og velger så slett. Så kan man gå nedover og redigere småting på denne måten, at man tar vekk setninger som blitt feil. Jeg synes for eksempel at sånne litteraturreferanser blir veldig slitsomt å høre på når talesyntesa skal lese. Som dere ser, så blir det av og til også feilstavinger. Sånn er det. Han er ikke alltid perfekt, denne som skal gjenkjenne det vi skal lese opp. Så hvis du vil, så kan du fjerne sånn som jeg gjør nå. Går jeg og fjerner nedover. Det ser veldig rotet ut, men det kommer til å bli veldig bra i lydfila for det. Så her fjerner jeg disse referansene. Du kan gå inn og rette så mye ut som du vil. Jeg pleier ikke å rette veldig mye. Og når jeg er ferdig med den prosessen, så går jeg rett og slett opp og trykker på lydfil. I virkeligheten så pausa jeg nå filmen i 5 minutter og gjorde redigeringer. Etter å trykke på lydfil så kom jeg hit, og da må jeg gi dette her et filnavn. Dette blir, jeg kan velge mellom MP3 og WAV. Jeg anbefaler MP3, og da kaller jeg den her for June 9-13, for det er kapittel 9-13 som denne PDF-en er. Og så holder det med 64-bits kvalitet, så kan kjøre høyere, men det spør ikke være nødvendig, da blir 4 eventuelt større. Her står det nå hvor han lagrer seg, en egen mappe, kanskje litt rart, han ligger under mine dokumenter, og jeg trykker på lagre. Dette er en prosess som nå tar ganske lang tid. Også denne prosessen tok nesten 5 minutter. Ikke nå blir forvirret at han står og spør om han skal lagre enda en gang, det er ikke nødvendig, jeg trykker på lukk. Og nå er det altså sånn at hvis jeg går inn og leter der han lagret, nemlig på dokumenter hos meg, og Voxit Speak Out Sounds, så kan jeg gå inn og se at her ligger da lydfilen som jeg lagde. Den ble på rundt 50 megabyte, og hvis jeg nå dobbeltklikker på den, så begynner den å spille av i den lydavspilleren som er koblet til min datamaskin. Som dere hører, så er den ikke så veldig flink til å lese engelsk med norsk tale, men det får vi overleve. Det dere vil se er at når teksten ikke inneholder punktum, så leser den helt i ett, og det kan være litt problematisk av og til, men heldigvis har den meste av teksten punktsetting. Stavet i 1990-årene 66 som 167 personlige dagbøker, skråstrek tidsskrifter og ny nese. Når han leser opp internettadresser, så blir det litt slitsomt å høre på. Men nå har jeg også vist deg hvordan du kan gjøre om en PDF til en MP3-lydfil, eller eventuelt en lydbok.
Nå skal jeg vise, du kan jo spille av sånn som på PC-en som jeg gjør nå, men jeg bare viser det siste jeg vil vise deg. Det er at jeg tar vanligvis og overfører den her nå til iPhonen min. Så her får jeg inn, her får jeg en iTunes. Så tar jeg lydfila her i ett vindu. Så drar jeg den over, og så slipper jeg den på spillister. På iTunes. Og nå foreslår han at jeg skal bytte navn, og jeg sier nå må jeg gjøre om den litt større igjen, for jeg må trykke på enter når jeg har gjort navnet. Og så må jeg trykke på ferdig. Og nå ligger den på spillistene mine. Og i det øyeblikket jeg synker iPhonen min, så og avhenger jeg da om jeg må velge ut den fila som jeg vil synke, eller om jeg synker alle lydfiler, avhengig av hvordan du har satt opp iTunes. Men jeg synker den. Så har jeg automatisk denne lydfila på mobiltelefonen min. Og den bruker jeg når jeg er ute og trener og løper eller går på ski, eller hvis jeg støvsuger eller maler huset. Så kan jeg passivt ta og høre på pensumet som jeg skal igjennom. Men når jeg har hørt dette her, så merker jeg meg av viktige kapitler, og så går jeg tilbake og følger med og streker ut i boka med forskjellige utstrekningskoder og sånt noe på de viktige kapitlene. Men skumlesinga, den føler jeg at jeg kan gjøre med en lydfil. Jeg håper at dette har vært litt informasjon om hvordan du gjør en PDF over til en MP3-fil. Og det krever altså en del programvare som koster penger. Men er du student på Høgskolen i Østfold, kontakt Helpdesk. De har denne programvaren tilgjengelig. Lykke til!